første gjest I kveld ble hele Europas kjæledegge da han vant den internasjonale finalen av Melodi Grand Prix I 2009 med solid margin. Og siden den gang så har han hatt hele verden som arbeidssted. Nå er han straks klar med både barnebok og barneplate. Ta godt imot Alexander Rybak. Velkommen til oss, Alexander. Du, stemmer det at du har vært her før, på date? Ja, det kom brått på. Men det er godt datested, da. Det er så mye som skjer av mye underholdning, så da slipper man å snakke så mye sammen. Man får det bra på date uansett. Vi snakket mye da, det var god date. Men vet du hva? Ofte når det sies at kjærligheten ofte treffer hvis man gjør noe litt sånn fysisk aktivitet, for eksempel å kjøre karusell eller gjøre noen litt skumle ting. Så det var et godt valg. Ja. Men du, I september sier du ut barneboka. Ja. Trolle og den magiske fela. Gratulerer med det. Tusen hjertelig takk. Ja, det fortjener en applaus. Ja, fortjener en applaus. Jeg er faktisk veldig stolt av at jeg har kommet til det punktet hvor jeg faktisk endelig gir det ut, for det er noe jeg har jobbet med I vel over 2 år, kanskje 3, mens jeg har turnert og holdt på med andre prosjekter, så har det vært en sånn hjørnesten, en sånn hovedprosjekt som jeg har jobbet med, og nå er det endelig realisert, så det blir gitt ut av Cappelen Damm I september. Men kan du fortelle oss litt hva denne boka handler om? Det er et eventyr. Jeg er veldig glad I å fortelle historier, da, først og fremst. Det er et eventyr om et troll som heter Trolle, rett og slett. Og han er et troll som bor alene I skogen, holder seg langt unna folk, stoler ikke på noen. Hva mer? Og så spiller han fiolin, forresten. Det høres litt ut som det. Jeg føler du er både litt trollete og fiolin. Ja, det er bitte litt selvbiografi, bortsett fra at jeg stoler jo ofte på folk, da. Ja. Men også har han en fiolin som forhekser folk, sånn at de gjør sånn som han vil når han spiller. Så det er en litt... Den er både snill og ond, den fiolinen her. Så det er derfor folk er veldig redde for trollet, bortsett fra en jente da selvfølgelig, og hun heter Alva, og de blir gode venner, og det blir trollets eneste venn. Alva, dette høres veldig fint. Og sammen overvinner jo de selvfølgelig all slags magi, og vennskap vinner til slutt. For du jobber mye med unger, og er åpenbart en leiken person. Men tar vi en tur inn på Instagram-kontoen din, så ser du det veldig godt, for det er en del Lego. Ja da. Jeg synes Lego er veldig viktig, for meg I hvert fall. Kanskje ikke for alle, men for meg, fordi når jeg skriver tekster, så sitter jeg fast av og til. Jeg synes at en tekst det skal være mening I hver setning, så det er ofte jeg forkaster tekster, og ofte jeg sitter fast. Og mens jeg da jobber med det, så holder jeg på med Lego, fordi vi ser jo at de største Lego-bitene, ikke sant? De begynner med sånne bitte små biter. Så de største tingene starter alltid med smått, og det prøver jeg å minne meg selv på da. Men bygger du da ting som bare kommer fra egen fantasi, eller går det til tegninger? Nei, så flink er jeg ikke. Det blir sånn Star Wars-modeller og sånn. Roboter gjør du på med det også, sånne elektriske ting? Ja, det er sjelden at jeg leker med det akkurat, men det er morsomt å bygge all slags Lego. Og mens jeg skrev boka da, så bygget jeg jo Ringenes Herre-Lego og sånn, fordi For det var inspirasjon? Ja. Jeg synes at vi alltid skal finne ting som inspirerer oss, og mens vi gjør de tingene som vi må gjøre, som karrieren vår, så er det fint å få inspirasjon samtidig. Det går liksom hånd I hånd. Ja. Men bruker du andre metoder? For eksempel her I Dyreparken kan du finne inspirasjon til Jeg synes det er helt fantastisk at jeg får lov til å snakke om dette prosjektet mitt for første gang her. Fordi selvfølgelig så ble jeg jo veldig inspirert av både Torbjørn Egner og Kaptein Sabeltann. Fordi det er jo samme format at det er bok, og så er det musikk, ikke sant? Så det er jo... det vet jo du alt om. Det hjalp jo veldig mye at det var både historie med påfølgende sanger da.
Og senere så skal jeg jo få lov til å synge en av de sangene for dere. Så det gleder vi oss så veldig til. Da, Alexander, vi skal få inn en potensiell kjøper av boka di. Ja. Han er småbarnsfar og tidligere fotballspiller, nå en programleder og fotballekspert på TV 2. Ta vel imot Freddy Dos Santos! Velkommen til oss, Freddy. Hjertelig takk for det, Janne. Du, jeg hører at Kristiansand er ikke helt ut. Det er ikke første gang du er i Kristiansand. Nei, jeg har vært her ofte, men også i byen. Jeg er jo samboer fra Kristiansand, så det er jo et sted jeg pleier å dra hver sommer. Og så må jeg jo si at jentene fra Kristiansand er jo ganske søte, om jeg kan få lov å si det selv. Ja, dere er så søte at dere klarer å, liksom, å få det til at det er greit å jukse i kortspill og alt mulig sånt. Ja, alt er greit. Jeg er så når du søt, fra det kan gjøre Kristiansand. det. Ja. Men du, Helt sant. Freddy, leser du for ungene dine? Ja, hver dag. Den eldste har blitt så stor, da. Hun er snart 7 år, at hun leser på egen hånd. Doktor Proktor eller en Pingles dagbok eller videre. Men den minste, da, hun vil bli lest for hele tiden. Så det gjør jeg, selvfølgelig. Begge er i perfekt aldersgruppe for boka. Ja, Men når du leser for hun yngste, da, er det masse forskjellige stemmer og lager show, eller er det mer som monoton lesertype? Jeg prøver så godt jeg kan, uten at jeg er noen skuespiller eller har det i blodet, så prøver jeg. Vi leser en bok som heter Gjett hvor glad jeg er i deg. Det er min favorittbok, da, for da ender vi av at vi har en kjempestor... Ja, det er med 2 harene, ikke sant? Ja, har du og lest da den er jeg også, store, harde Hasselbrun, da, med veldig mørk stemme. Mens hun er da lille, harde Hasselbrun. Så Jeg er fint. så glad i deg, pappa. Så fint, Så da. koselig. Det er veldig, veldig fint. Alexander, du var jo et vidunderbarn. Du var 5 år når du begynte å spille piano og fiolin. Hvor mye øvde du? De dunderbarn, det var dine ord, men takk da. Jeg spilte 3-4 timer da jeg var liten. Men foreldrene mine klarte å pakke det inn som om at det var en vanlig del av... Altså, når man er et lite barn, så tror man at alt det foreldrene gjør er sånn som alle andre. Altså, hvis foreldrene mine hadde hoppet rundt i bjørnekostymer i hagen, så hadde jeg trodd at alle andre foreldre gjør det. Så de fikk meg til å tro at det var helt vanlig. Men det var med kjærlighet og sånn, så jeg klager ikke. Ja. Det er derfor jeg hopper rundt i kjøreutstyr hele barndommen, for jeg tror det skulle være sånn. Sånn er Ikke det. sant? Vi har alle vårt. Ja. Men det har jo gått veldig bra, da. Driver du og gjør noe? Må dine barn gå i fotballutstyr? Jeg hadde jo en sånn liten ambisjon om at Alma og Mia da, de skulle bli verdens beste fotballspillere. Men så har hun eldste har begynt, jeg har ikke avskrevet det helt ennå, men hun begynte fotball, men hun synes det er gøyest når alle ballene legges i målet, og de leker Hauk og Due og Stiv Heks. Det er liksom det morsomme fotballtreninga. Så ambisjonsnivået mitt er senka litt i takt med hennes, tror jeg. Ja. Det er fint, det. Freddy og Alexander, dere blir med oss videre, og snart skal Alexandra Jonerhaug bli med oss i sofaen. Sommerkvelden her i Kjuttaviga, og det er veldig hyggelig at du er med oss. Ja, det er jo ingen skikkelig sommer i Dyreparken uten en utfordring til gjestene våre. Og i dag var det Alexander og Alexandra som fikk prøvd seg litt, ikke sant, Markus? Jo, de skulle frakte et esel fra Barnas Afrika til Kardemommeby. Ja. Og jeg vil jo si at det gikk ganske bra, da. Hvordan så du på denne oppgaven, Alexandra? Jeg gjorde en liten feil. Jeg skulle være sånn ekstremt smart og ta en snarvei gjennom Trollgaten, som jeg kaller det. Og der var det troll, og det var en foss, og jeg, dum som jeg var, tenkte ikke at eselet er jo ikke noe glad i troll. Så hun nektet jo å gå da hun kom til det første trollet. Hun bare, det her er helt glem det, kompis. Så jeg måtte jo snu, gå tilbake, og så prøvde jeg å bestikke henne masse, og det funket heller ikke, så jeg fant ut at kjærlighet, det er tingen. Og du, Alexander, har du noen forhold til esel sånn fra før? Ja, nå har jeg jo det. Ja, men har du møtt esel før i ditt liv? Nei, ikke sånn forhold som vi utviklet i dag. Men jeg kjørte på med en mer sånn rolig stil. Jeg tok det litt med ro og tenkte at vi gjør det på eselets premisser. Hvis den har lyst til å gå, så går den. Altså, jeg hørte mer på esel. Det er litt sånn som å ha kjæreste, egentlig. Du har jo en kjæreste før, så det er litt sånn at hvis hun sitter i fred, så sitter jeg i fred sammen med henne. Hvis hun er mer fysisk, så blir jeg med på Du det. høres ut som en både god eselvokter og kjæreste, må jeg si. Ja da. Så jeg føler at vi var et sånt team, eller det var jo eselet som bestemte, men jeg føler at vi løp sammen, vi sto sammen, Men det er jo sånn det skal gikk være. sammen. Ja da.
Det er de som bestemmer. Ja. For her har vi nemlig en liten premie, det er en eselpremie. For det er jo en konkurranse selvfølgelig, Freddy. Og den som gjorde det raskest av Alexander og Alexandra, skal få det fantastiske eselet her. Jeg har lyst til å vinne. Ja, jeg òg. Konkurranseinstinktet tok helt av, altså. Freddy Dos Santos, før vi ser fasiten, hva tror du gjorde det best? Raskest? Sånn ut fra introduksjonen her, så vil jeg jo tro at kjærlighet vinner over den krigsgreia hun satt av gårde med, så unnskyld Alexandra, jeg har tro på Alexander akkurat dette tilfellet. Ok, la oss se da hvordan det gikk når Alexander og Alexandra skulle prøve å frakte et esel hver fra Barnas Afrika til Kardemommeby. Alexandra og Alexander. I dag så skal vi se hvem som bruker raskest tid på å frakte eselet Tussi fra Barnas Afrika og til Kardemommeby. Med meg så har jeg med Martinus, som skal ta tida på dere. Han så klar borte på Kardemommeby. Er dere klar for det? Aldri vært mer klar, altså. Ja, skal vi sette i gang da? Sett i gang. Lykke til. Lykke til. Yes. Til Tussi. Takk. Martinus, er du klar? Ja, jeg er klar. Ok, da kjører vi på. Ok, skal vi begynne å gå da? Se her. Hei! Hei, Tussi! Kom, nå skal vi på tur! Kom igjen. Ja, ok, stas med det. Nå er vi ved et veiskille. Vi sjekker her. Kom. Nå kan jeg vel helt klart si at vi er litt på ville veier, men jeg tror jeg går riktig nå. Opp og så til høyre. Kutoppen, det husker jeg, og derfra er det ikke så langt til Kardemommeby. Skummelt med litt troll og sånn, jeg skjønner det. Men faen, jævla sterkt esel her da! Nei, kom. Du sier, er det den lamaen som står oppe som du ikke liker? Jeg lover deg, den er ikke noe farlig. Ikke se på lamaen. Ikke se på lamaen. Øynene vekk. Ikke se på de. Ikke se på de. En liten pustepause, det er lov det. Men planen er nemlig å vinne over Rybak, skjønner du. Kom. Ja, kom. Sånn, ja, hæ? Alt som skulle til var litt kjærlighet. Der går du. Ja. Ja, ok. Man kan ikke lure deg med sysselyder lenger. Nei, nå tror jeg egentlig jeg har gått feil, for nå vet jeg ikke hvor jeg er. Så nå skjønner jeg ingenting, for da står det Kardemommeby er den veien, men det var jo der vi kom fra, og da stod det at det var her. Nå er vi straks ved Kardemommeby. Kutoppen må jo være forstaden. Her har vi jo vært før, faktisk. Jeg var senest i stad for 10 sekunder siden. Kardemommeby, se her. Her står det Kardemommeby i dyre. Ja, og her bestemte du deg for å stoppe. Kom igjen nå. Kom her, Tussi. Kom med deg. Der, ja. Oh, yes. Oh, yes. Se her. Mission accomplished. Vi er i der. High five. Yeah. Bra jobba, Tussi. Vi avgjør hvem som vant i studio. Du, nå Ja. Da er jeg veldig spente. Hold hender. Hvem vinner? Ja, det er det, vet du. Hvem vinner den skjønne her? Vi kan jo snakke litt om turen først. Skal vi gjøre det? Susselyder er vanlig å bruke det når du skal ha vilja di med folk også. Jeg? Ja. Det er hun som sussa på eselet. Var det du som susset på eselet? Jeg Gikk inn i kjærligheten. Jeg bare lagde lyder, ja. Og du lagde lyder, Ja, ja. det mener jeg, men det er Ja, du susselyder. tenkte på lydene? Ja. Nei, det var eseljenta, eller hun er jo ikke det, men hun som hjalp meg med eselet, hun sa at det er bra å lage sånn Vi lyder. forstår. Og så prøvde du, jeg hørte liksom litt at du snakket litt til esel og sa ikke se på lamaen. Ja, jeg følte han var litt redd for lamaene. Ja. Så jeg prøvde å underholde den sånn at den så på meg. Altså, Du er jo veldig flink, da. Du tenker jo veldig mye på eselet. Så det er jeg jo burde bra, vært det, sånn da. eselhvisker, vet du. Men vi får nå se om det i det hele tatt duget til å vinne. Jeg visste ikke da jeg hadde min favoritt i Alexandra, men jeg visste jo ikke at han valgte å gå veien om det eneste fjellet som er oppe på Kutoppen her. Så jeg endrer nå min favoritt gjør det? til å gå over til det. Alexandra, ja. Ja. Du har gått over, du har byttet sider. Ja, det har jeg nå. Men Marcus Martinus,
Er dere imponert over de to her? Ja, det kunne vært bedre, men det er jo første gang dere møtte et esel, så jeg synes dere gjorde en bra jobb. Tusen takk. Ok, nå har avgjørelsens time kommet. Nå skjer det. Alexandra, de 10, du brukte 34 minutter og 17 sekunder. Ok. Det er mindre enn meg, tror jeg. Det gjorde du. Rybak, du brukte 37 minutter. Betyr at Alexandra vant med knapp margin, men det var jevnt. Veldig knapp margin, kjære Alexandra. Her har du premien din, men tusen takk for formidabel innsats begge to, det må jeg bare si. Alexander, du skal snart synge for oss. Så vi får jo Ja, du får en premie da. trøstepremie. Ja, det ser vi for oss. Vi andre skal kose oss med musikk, for han skal gi ut både barnebok og barneplate til høsten. Den heter Trolle og den magiske fela. Nå skal vi få en liten smakebit av hva vi har i vente. Ta godt imot Alexander Rybak og trollungene hans med sangen Blant fjell. Jeg vil bort, jeg vil fram, jeg vil se, jeg vil leve. Jeg har prøvd, jeg har lært, hva det verdt alt strevet. Min sjel vil så mangt, men synet ble trangt. Hvem er du, se på meg, vil du være min venn? Jeg ble redd, jeg ble gal, ville få, ville finne. Og jeg glemte til sist hvem jeg var innerst inne. Mitt hjerte har talt, mitt sinn har befalt, og jeg vet jeg er klar for å leve igjen. Mitt hjem er her, blant fjell og trær. Jeg traller i vei, forelska i deg. Du deler min sorg, din skog er min borg. Kommer lys på min sti, her hos deg vil jeg bli. Bilder. Og jeg synger så gjerne til stemmen forsvinner. For valget er tatt, og savnet forlatt. Du er lyset i natt, vil du danse med meg? Mitt hjem er her, blant fjell og trær. Jeg traller i vei, forelska i deg. Du deler min sorg, din skog er min borg. Kommer lys på min sti, her hos deg vil jeg bli. Traller i vei, forelska i deg. Du deler min sorg, din skog er min borg. Kommer lys på min sti, her hos deg vil jeg bli. Mitt hjem er her, blant fjell, og jeg traller i vei, forelska i deg. Du deler min sorg, din skog er min borg. Kommer lys på min sti, her hos deg vil jeg bli. Tusen takk til trollungene og Alexander Rybak. Jeg gleder meg til å lese boka.